Han er Demon Sverd, og han er, det har ikke sjans han, jeg fikk ikke engang slå han. Hjertelig velkommen tilbake til min kanal, mitt navn er Norvin. Og i dag, folkens, som dere sikkert kan se, så er vi tilbake med Surviving Games tirsdag. Og vi er tilbake på The Hive-serveren. Vi skal bare sette i gang, vi skal bare kjøre på med å spille Surviving Games i dag. Vi skal ta og nikke meg til noe helt tilfellig, bare helt ut av blå. Ut av det blå, skal vi se her nå, skal bare ta og nikke meg til R2-D2, ja, ikke sant? Så, for å se om vi kan bare ta og hoppe rett i en game, og så starter vi vel egentlig så fort som overhodet mulig. Så ses vi in-game, ok. Så det blir det samme gamle mappet som jeg føler vi alltid spiller på, og det er Phoenix County, selvfølgelig. Jeg kan ikke forvente meg noe annet, egentlig. Så vi skal bare ta og hoppe opp her nå. Jeg tror nok jeg skal klare å få tak i en del ting. Jeg fikk ikke i noe veldig bra, egentlig. Jeg fikk ganske mye dårlige greier. Han der ser jeg fikk veldig mye ting, veldig mye bra ting. Jeg er ikke så sikker helt på hva jeg skal stikke. Skal vi se, får bare til å ta og ta den siste der. Nei, så fikk han chestplaten. Hvordan fikk han chestplaten før meg, spør jeg? Hvordan gjorde han det? Skal vi se. Og jeg fikk ikke til å slå han. Han fikk ikke sverd da, garantert. Det gjorde han ikke. Ok. Heldiggris, heldiggris, heldiggris. Han der var sørme heldig. Så absolutt, han der var en skikkelig heldiggris. Han, skal vi se, selvfølgelig så må jeg dø med en gang. Det er sikkert, ja, se her da. Det er han som, ok. Er det noen sånn targeting på gang, eller? Er det targeting på gang? Det er sikkert targeting på gang, vet du. Skal vi se her nå. Nå springer jeg egentlig ganske mye rett frem. Hvis jeg nå... Jeg kunne ha hoppet bak og prøvd å slå den vekk, egentlig. Så jeg kunne bare få liksom... Åh, det her er jo knartig da, det her er knartig. Så jeg kunne bare liksom... Hva skal jeg si? Kunne ha fått litt forsprang. Men det har ikke hjulpet så særlig. Skal vi se her nå, så må vi bare finne en eller annen spiller. For den her kommer sikkert å følge etter meg i god tid. Skal ta oss og springe ganske mye sentralt her. Får vi se om vi finner en for noen. Jeg håper vi gjør det. Vær så snill. Dette orker ikke jeg. Skal vi se? Åh, han stoppet. Har gutten stoppet? Gutten har stoppet. Ok, så sweet, for da kan vi ta det siste her. Han har sikkert stukket opp en annen plass, vet du. Han har sikkert gjort det. Ok, chestplate, supert. Skal vi se her nå om det er noen i nærheten. Det er det ikke. For, ja, ikke akkurat for noe i hvert fall. For en del bedre ting. Tror det kan være ting her. Vet du, jeg kan jo egentlig ingen kista sånn heller på den mappen her. Kan ta på bootsen da, den kan vi ta på. Skal vi se her nå, kan vi bare være snill og være en... Nei, det kan ikke være en kiste her, nei. Jeg er jo ikke helt seriøs med meg. Er det ikke en kiste her? På toppen da, må det i hvert fall være en da. Her må det være en. Vær snill. Det er den siste. Supert. Den tar jo to. Sweet. Ok, jeg skal ikke... Jeg skulle egentlig ikke ta... Ok, vet du, jeg kjører på. Jeg tar på meg alle sammen. Jeg gjør det. Det er kanskje utrolig dumt av meg å gjøre det. Siden jeg ikke har et sverd. Men jeg må bare prøve. Jeg må bare kjøre på. Skal vi se. Her er sikkert mulighet til å komme seg opp. På en eller annen måte. Skal vi se. Må vi kanskje gå opp her da, kanskje. Og så må jeg sikkert ta og hoppe ned hit. Sånn, og så må jeg hoppe ned. Ja, der vet du. Nei, jeg tullet. Det fungerte ikke. Åja, ok. Det er faktisk. Det er faktisk at det stiger opp her da. Du må ta sånn parkour og sånn, men det måtte tydeligvis ikke. Og der da. Kom igjen da, bro. Kom igjen da. Der da, her siste. Sverd. Ja, to sverd. Supert. Der kommer det bra. Også en parkour her. Dette var egentlig en ganske spennende map. Skal vi se, dette tror jeg kan bli vanskelig. Nå tror jeg det som er litt utfordrende. Skal vi egentlig, hvor skal vi han egentlig noen? Jeg vet ikke hvor vi skal, vi skal sikkert her. Skal vi over opp hit, er det der vi skal? Ok. Jeg må bare prøve. Ja. Nå er det seg sånn at jeg er helt elendig i parkour også. Jeg er super dårlig i parkour. Nei, se her, det fungerer ikke. Jeg er sånn sikker til å bruke 100.000 på det her. Der ja. Nei, og så feilet. Seriøst, jeg skal sikkert ikke her, vet du. Jo, det skal jeg. Så absolutt, det skal jeg. Skal over hit, og så skal jeg opp her igjen. Tuller du med meg? Herregud! Og så er det sikkert ikke noe kiste på toppen, eller vet du. Det er sikkert ikke det. Nei, vet du. Oh yeah, bro. Skal vi se nå? Nei, søren nå. Ok, vi prøver en gang til. Jeg skal klare det her. Jeg gir ikke opp. Mammaen min didn't raise any quitter.
Hør den da. Hør den. 2 hours later. Ja da. Yes. Jeg klarte det. Rett opp her. Og så, siste. Ok, det var ikke så veldig mye bra her da. Det var ikke det, og nå er det faen lett match. Jeg har brukt så lang tid på å komme opp her. Dere aner ikke hvor lang tid jeg brukte å komme opp her. Det er helt sinnssykt på lang tid jeg brukte å komme opp. Skal se, hoppe bare retten hit, vær still. Vær still. Åh, herregud, jeg trodde ikke jeg kom til å klare det. Jeg trodde ikke det. Skal se, What for Harmony. Det beste deathmatch-mappet som jeg noen gang har laget. Spør du meg? Skal vi se nå, det er 40 sekunder igjen. Vi har ikke mat, det bør vi få tak i. Sånn får vi liksom, det bør vi få tak i. Tar den her. Her var det ikke noe spesielt. Mat, vær still. Er det mat her? Er det mat? Hallo, mat. Der da, raw fish, cobweb. En diamant. Jeg vet ikke helt om vi får bruk for diamanten i dette match. Nå har jeg ikke noe stiks heller. Vi trenger bare mat egentlig, som vi ikke får her. Ok, vi får absolutt alt ut av mat når vi virkelig trenger det. Sjekker bare den her også, rett før vi kommer. Ok, 10, 9, 8, 7, 6, 5, 6, 4, 3, 2, 1, og vi rekker ikke noe mer. Alright, arena that match. Vi spawner her på midten, eller helt nederst. Vi har ikke noen piler, vi har i hvert fall en bue. Han har veldig bra armor. Jeg har en ganske svak chestplate. Vi er fortsatt 4 stykker. Han der er i alle fall midten, sammen med han der. Han har, ok, de har ganske greit armor dem også. Vi ligger egentlig på samme linje, tenker jeg. Skal vi se, det kan være at han der har noen teamgreier, for jeg så i alle fall noen snakket om noen teams i chatten i sted, mens jeg er på Parkour Edge. Skal vi se, det er i alle fall en der. Vi må i alle fall begynne å prøve å ta ut igjen. En av den gjemmer seg sikkert. Han her er sikkert veldig god, vet du. Han her har sikkert en satsi, ja. Han har... Når du bruker tresverd, kompis. Når du bruker tresverd. Tror ikke du... At jeg vet at du har et diamantsverd. Tror ikke at du bare lurer meg. Tror ikke jeg vet det. Tror ikke jeg har gjort den strategien her før. Jeg tviler sterkt. Skal se, fix. Jeg tviler sterkt på at den her har en... Hva heter det? Et treasverd. Jeg tviler sterkt, kompis. Skal vi se. Vi får bare se her når han begynner. Hvis han begynner å komme og hoppe opp meg. Han er kanner her, vet du. Han er bare lurer meg trill rundt. Kjem kompisen på denne siden. Han gjør det selvfølgelig. Har du også noen bra ting her? Har du det? Han har diamantsverd. Det har ikke sjans engang. Jeg fikk ikke engang slå han. Og han har pila. Supert. Han har pilet av, vet du. This guy has some arrows. Og der, det var akkurat det jeg sa. Eller, han har kanskje tresverd han. Skal vi se, han er tamert lett, vet du. Han er tamert kjempelett. Jeg har ikke en sjans mot den her, vet du. Jeg har ikke en sjanse, nei. Jeg kan ikke engang regenerate engang, jeg. Hvordan skal det her gå? Nei, jeg er så død. Dette går ikke. Men i alle fall, vi kom mot et deathmatch. Det er supert, så vi gjorde det. Skal prøve å passe her nå. Kommer ikke til å klare det heller, men sånn innstilling skal jeg ikke ha i alle fall. At jeg ikke kommer til å klare det. Tok en alt også. Det gjorde han, ja. Han hadde ikke noe mat, eller vet du. Han har ikke det. Han hadde noe mat. Da har du noe mat. Du har ikke noe mat. Spis noe mat, vet du. Han gjorde det. Skal vi se om vi finner andre like, da. Til andre personen. Traffa han egentlig der. Skal vi se. Der da. Hvordan fikk han det treffe meg der? Jeg fikk ikke treffe han. Ok, jeg har ikke en sjans. Har ikke en sjans. Jeg fikk ikke gang til å treffe han, eller? Jeg fikk ikke gang til å treffe han. Men, ja. GG, det må jeg virkelig si. GG. Så yes, vet du. Jeg må si tusen hjertelig takk for at du så på episoden her av Sovingen tirsdag. Det ble veldig artig om du kunne vise støtte med å klikke en tommel opp, ta gjerne, og så kommenter, ta gjerne, og så abonner, så følg meg på Facebook, Twitter, Instagram og Snapchat. Du ser brukernavnet på skjermen, og så finner du linkene i beskrivelsen, som gjør det litt enklere for deg til å komme deg til de sosiale mediene mine. Så får du ha en riktig fin dag videre, og snakkes vi i morgen med en ny video, ok? Ha bra.